I denne filmen får du informasjon om bruk av styrepanelet CI60. Dette panelet benyttes for å betjene Flexit luftbehandlingsaggregater K2, Uni 2, Uni 3 og Uni 4. Styringsenheten består av et touchpanel med trykknapper, lysdioder for indikering samt trimpotter og brytere for innregulering av luftbehandlingsaggregatet. Styringsenheten kommuniserer med luftbehandlingsaggregatet gjennom en lavspenningskabel. Beskrivelse av de viktigste funksjonene. 1. Bryter for økt ventilasjon. 2. Bryter for redusert ventilasjon. Benytt bryter 1 og 2 for å øke, respektive redusere, viftehastigheten og dermed luftstrømmen. Avhengig av driftssituasjon benyttes følgende hastigheter. 3. Indikering av makshastighet. Maks benyttes ved behov for økt lufttilførsel på grunn av større personbelastning eller høyere fuktnivå i boligen, for eksempel ved dusjing eller tørking av klær. Vanligvis benyttes denne innstillingen i begrensede tidsrom. 4. Indikering av normal hastighet. Normal brukes under normale forhold. I denne innstillingen skal lufttilførselen være innregulert etter gjeldende forskrifter. 5. Indikering av min hastighet. Min må ikke benyttes når boligen er i bruk. Min må ikke benyttes første driftsår. Høyere hastighet må benyttes for å sikre at fukt fra byggeperioden trekkes ut av bygget. 6. Indikering av alarm. Om det inntreffer noe uforutsett ved ventilasjonsaggregatet, tennes indikator 6. Indikatorens signal er avhengig av årsaken til at den tennes. Du finner informasjon om alarmer i dokumentasjonen som følger aggregatet. 7. Indikering av filterbytte. Hver sjette måned tennes lysdiode 7 som en påminnelse om at det er på tide med bytte av luftfiltre i aggregatet. Se ditt aggregat for mer informasjon om filterbytte. 8. Potensiometer for regulering av avtrekk på normal hastighet. 9. Potensiometer for regulering av tilluft på normal hastighet. På hastighetsnivå normal må ventilasjonsaggregatets lufttilførsel innreguleres i henhold til prosjekteringsanvisningen. Se ditt aggregat for mer informasjon om innregulering. 10. Bryter for tilleggsvarme av eller på. Ved behov kan også ventilasjonsaggregatets tilleggsvarme slås av eller på med bryter 10. 11. Potensiometer for innstilling av tillufttemperatur. Med potensiometer 11 kan ønsket temperatur i tillufttilførselen stilles inn. Justeringsområdet går fra pluss 10 grader til minus 30. Det anbefales å benytte fabrikkinnstillinger. 12. Bryter for tilbakestilling av alarm. Etter at filteret er byttet eller årsaken til alarmen er utbedret, skal alarmen tilbakestilles. Dette gjøres ved å trykke på bryter 12. Om indikatoren slukkes, er handlingen korrekt utført. Om indikatoren fortsatt er på, har ikke feilen blitt utbedret på korrekt måte. Du finner all informasjon om drift og vedlikehold i dokumentasjonen som følger produktet, eller du kan gå på nettsiden flexit.no til ditt produkt. Her finner du instruksjonsvideoer og svar på ofte stilte spørsmål om luftbehandlingsaggregater og balansert ventilasjon.